Ja, det var jo en fin himmel da. Men så spørs det, er det noen som får se den fine himmelen? For dette, det er jo helt jævlig dette her, det er jo ingenting som verker. Jeg laster opp videoer til Ustream, jeg publiserer dem på YouTube. Ingenting viser på Facebook, dette er helt sinnssykt. Dette er helt sinnssykt. Ingenting verker. Nå er det 25 grader. Ikke så verst. Men alt for mye skyer og alt for mye problemer med Facebook og Ustream og YouTube. Jeg ønsker de som har programmeringsansvaret for disse nettstedene en skikkelig dårlig natt. En skikkelig dårlig natt, det fortjener dere. For dere lager livet til helvete for oss som skal bruke dere, og ikke forstår noen ting av hva for det ikke fungerer. Dra til helvete, det fortjener dere.